Dere representerer jo en felleskristen komité som har gått sammen for å markere tusenårsfeiringer for kristenretten i landet vårt. Og dette pinsestevnet er den første av tre helger på rad der dette markeres. Det er åtte menigheter sammen, men det har gått ut invitasjon til 70 menigheter i Haugalandet og Sunnhordland om å bli med her i dag. Hvordan er det å stå i en sånn brei enhet som det her? Ja, det er helt fantastisk, og vi kjenner virkelig at vi er ett. Vi er glad i hverandre, og vi vil det samme. Jeg opplever fellesskapet her på Bømlo spesielt så veldig sterkt, da, som har gjort at vi har klart å fått til dette her, da. Denne komiteen har jobbet nå i to år, litt over to år. Ja. Så det har vært en fantastisk tid, og responsen i distriktet har jo vært veldig, veldig flott. Så, nei, dette er veldig stort. Det er veldig viktig for oss akkurat den delen her, at vi forstår at det er ikke en konfesjon, det er ikke en menighet, men det er kristne troende som i dag som får lov til å markere denne dagen. Det er viktig for oss at vi står sammen om markeringen av kristenretten, og dens betydning for Norges historie er veldig viktig for oss å stå sammen om. Og dere som sier dette til meg nå er altså pinsepastor Geir Standahl, og så er det sogneprest på Moster Aksel Lygre. Hvordan er det å stå sammen med Standahl i dette her? Vi har vært brasilmisjonærer begge to, så vi forstår hverandre allerede der. Og ellers er Geir en utrolig fin fyr, og jeg ser han veldig høyt. Så det er veldig, veldig flott. Vi kjenner på en enhet i den hellige ånd som jeg opplever veldig sterk i hvert fall. Og hvordan opplever du samarbeidet med sognepresten ved din side? Ja da, det er fantastisk. Bømlo er jo veldig velsignet, Moster veldig velsignet med en sånn fantastisk prest som Aksel, som har vært prest her i så mange år og har så mange gode ord om seg. Så det er en varm og folkekjær, og selvfølgelig en mann fylt av Guds ånd. Så det har vært, for meg, jeg har flyttet inn hit for to år siden, så jeg går i ferdelagte gjerninger. Så at jeg er med, men det på det Aksel gjør på en måte, det er jo det jeg gjør. Opplever hans velsignelser og de andre menigheter sin velsignelser. Så det å stå sammen har vært bare en fantastisk fryd. Så kan vi prate portugisisk innimellom, og det er bra. Ja, det er ikke verst. No, muito bom. Du er jo sogneprest på historisk grunn. Vi er på Moster, der kong Olav den Hellige og biskop Grimkjell for 1000 år siden dette året proklamerte de første lovene dette landet fikk, som var basert på kristen tro og tenkning. Hvordan er det å være så nært på historien også i det daglige? Jeg er redd for at jeg ikke tenker så mye over det som jeg burde i det daglige, men det er stor grunn til både takknemlighet og undring, og vi har fått så mye mer enn vi klarer å forstå mange ganger ved arven ifra kristenretten. Og jeg tror ikke at samfunnet ville vært det samme i Norge uten arven ifra kristenretten. Jeg tror at tro og tanke former etikk og moral og verdier i et samfunn, og jeg er så takknemlig for den arven vi har fått. Og litt stolt, selv om det er helt ulogisk å være stolt, over å bo på Moster og representere den arven på sett og vis. Hva tenker du om betydningen av det som skjedde her for 1000 år siden? Det er for meg som representerer en frikirkehistorie som har en veldig kort historie i norsk sammenheng, er jo det for oss også en viktig, ikke bare en øyeåpner, men å kunne verdsette det som har, dem som har gått før oss. At vi har ikke på en måte kommet, og så har vi på en måte revolusjonert Norge på en eller annen måte, vi som frikirkelighet, men vi går inn allerede det Gud på forhånd har gjort allerede gjennom 1000 år, og før det igjen selvfølgelig,
gjennom vikene sin kontakt med kristentro rundt i Europa. Så det som har skjedd her, og det som vi er med på er nå, er så viktig. Og for meg har det med det Guds perspektivet, at vi er med på det Gud gjør. Og derfor har vi ikke bare en Gud som handlet for 1000 år siden i fortiden, eller for noen år siden, men han er her i dag, og han har fortsatt en handlende Gud for Norge i dag. Ja, for der beveger du også inn på hva betyr dette i dag. Grunnen til at vi løfter det fram som et jubileum, som noe mer enn å se tilbake. Hva tenker du vi bør la oss utfordre av ved betydningen av at kristenretten kom inn? Altså hvis vi snakker om kristning jo av Norge, så tror jeg det er veldig viktig å si at Gud har ingen barnebarn, Gud har bare barn. Og så lenge vi har menigheter som står sterkt og stødig på Guds ord og lys og salt, så er det godt for samfunnet, håp for samfunnet, det er fremtid i dag. Hvor går vi herfra? Ja, det er jo ikke... det er ikke så vanskelig egentlig å se det, fordi det handler altså... fra Hebreerne 12 og vers 1 og 2 som handler nøyaktig om det liksom. Altså, når vi har så store vitner omkring oss og som har på en måte gått før oss, så er det å se fremover, se på Kristus og få lov til at hver generasjon får lov til å møte mesteren, og at mesteren kan få lov til å påvirke hver generasjon som former da landet. Så hvor vi går videre handler bare om å gjøre seg tilgjengelig for det Gud ønsker å gjøre. Og så blir det et fantastisk samfunn, ikke utifra et samfunn som Gud skaper, men ifra menneskene som Gud skaper i Kristus, og som de igjen påvirker et samfunn. Så jeg har stor tro, for det er evangeliet, det er Guds kraft til frelse for hver en som tror. Så det er fantastisk, fantastiske ting vi har foran oss. Det er mange folk her i Moster Amfi i dag. Hva tenker dere er det viktigste dere vil at de tar med seg fra den dagen her? Jeg håper at de sitter igjen med en erfaring av at Den hellige ånd var ned og gjorde noe med dem. Og at løpet er ikke kjørt. Det er mange pessimister i Kristen-Norge i dag, kjenner jeg på. Men Gud gir oss fremtid og håp, og sannheten er ikke en tapt sak. Og Gud har gode planer for Norge. Og Gud kan. Ja, vi håper det at det blir mer enn bare en markering av det fantastiske som skjedde for 1000 år siden, og det som på en måte man kan se tilbake til, men at det blir en boost for hvordan man kan se fremover. For i Norge var svart, det var et vikinglandskap, det var en helt annet, både i gudsbilde og menneskeverd og samfunnstanke. Og så lever vi i Norge i dag 1000 år etterpå med noe helt annet. Så det finnes ikke noe sted som er for mørkt for Gud. Så dette med opplevelsen av at jeg kan sitte med en opplevelse at håpet sitter ikke i hva jeg kan, men håpet sitter i budskap i hva Gud vil og kan. Og så at vi kan stille oss inn i dette her og be at Herre fyller oss. Så vi håper at det blir en... Jeg hadde håpet da, vi får se. At Herren kan få lov til å fylle stedet på en slik måte at programmet går litt ballig. Men vi håper at det enkelte får lov til å oppleve Guds nærvær. Der de kjenner at vi feirer ikke bare en fortid, men vi feirer en nåtid, og vi feirer en fremtid der Gud er til stede. Amen.